Jeg har en liten oppsummering på 2012-sesongen. På de objektene som jeg ikke har levert inn. Jeg begynner med knapper. Og 1090 knapper har jeg liggende her på bordet. De er ikke katalogisert. Jeg tenker jeg skulle gjøre det i løpet av vinteren. Og prøve å tidfeste de og kanskje skille de etter metallet. Jeg har også funnet en del rester etter krittpipe. Syns jo de er litt artige. En del har faktisk en del mønster i støpinga. En del har en del metallbeslag for å forsterke det. Plombe, det er Jeg har funnet langt flere. Jeg har gitt bort til grunneiere både plomber og mynter og musketkuler og lyskammer og fingerbøl og alt mulig. Det jeg har kommet hjem med, er iallfall 75 fingerbøler. Musketkuler 148 på bordet her. I lyskammer så har jeg kommet hjem med 16. Det er ganske vanlig å finne. Fingerbøl 59 stykker. De fleste i kobber. Har jeg funnet noen få i sølv og et par igjen. Spenne. 70 stykker. Finner også innimellom de her blyankrene, som ingen kan forklare hva de har vært brukt til. Jeg så det lå et ute som var funnet i Danmark, og ingen på forumet der kunne si hva det var. Noen foreslo sånne smykker, men det var altfor tungt til det. Enskillinga 1771. Funnet rimelig mange. De fleste er i dårlig forfatning. Her ligger også en halvskilling. En dansken. Christian 7. 34 enskillinger fra 1771. Og der er enskillingene fra rundt 1820 pluss minus. Og der har jeg funnet 11 stykker. Og toskillinger fra samme tidspunkt har jeg funnet 11. Så er det noe russisk. Nei, der har vi noen engelske mynter. Ja. Vi tar de først. One penny. Tre forskjellige konger. At 1920. Og så en skilling fra 48. Han har vært et par år gamlere, så han har vært i sølv. Russerne. Det blir en del to kopek fra 1820-tallet. Noen har vært gjenbrukt til andre ting. Så er det en rubel fra 1748. Den er faktisk ganske sjelden.
Jeg lager to varianter. Den er laget i St. Petersburg, og er vel den som er mest sjelden. Den andre har ikke den, jeg vet ikke om det er ørn, men det er i hvert fall fugl. Den andre har laurbærkrans, og så det er hodet. Elisabeth. Og så er det en stor 2 Copec fra 1797. Det blir også en del svenska. Den er fra 1760. AF. Det er Adolf Fredrik. En del av de her svenskene, du kan se at det er svenske, men du kan ikke se noe mer. En del halvskillinger blir det jo. Og sammen er her 1767 varianten er også ganske vanlig. Men det er så oftest ganske dårlig også. Oscar mynta, det finner du på hver en tur. Det er sjeldent at du finner i god stand. Er det noen som er sånn høvelig stand? Oscar mynta, så vidt jeg kunne se. Det her er en belgisk mynt. De har samme løver, men de mangler sverdet. 5 centimeter, noe sånt. Fra 1895. Jeg lurer på at de var med i under okkupasjon. At dette kan være dog tag. Jeg var funnet i samme område, så jeg fant en del nazimynt. Derfor så mistenker jeg det. Nazimyntene, de er faktisk veldig ofte i god stand. Sølvknapper og skjeier og ringer og smykker og sånt, det blir 29. Og 4 gullringer. Når det gjelder sølv, så det blir rimelig mange. Totalt så har jeg funnet 166 sølvmynter. Sesongen 2012. Ja, de var 22 enskillinger. Vi ser om vi får den til å fokusere. Torskillinger er jo det det blir som oftest. 76 torskillinger. Bare lagt i en bunk her. Og så to nye. 1842. 4 skillinger. 3 fra 1842. De er nå grusomt stygge. 2 fra 1727 og 1 fra 1728. Begge dansk. Og 4 fra 1809.
10 4 skillinger. 8 skillinger. Jeg har en 9 parrykk. 8 skillinger i år. 3 former som er knapp da. Og de er fun på for å si det sånn, lensmannsjordet. Jeg har bodd lensmann i den perioden. Så det er tydelig at de har vært brukt av den lensmann, altså knapp, til uniformen hans. Elv Fredrik Firemynt og alt det der. Ellers er det 5 fireskillinger utenom de parikkskillingene. Så 14 åtteskillinger totalt. Så var det en 12 skilling. Norsk 17-18. Et par 24 skillinger. $17.46. $17.57. En sideflass. Første og eneste funnet. 18.12. Den er i kobber, og så er den mindre enn en skilling i sølv. 25-åringer. 5 fra 1876. En svenske fra 1877. Og 2 Håkon. Øre, 3 skilling, 1874-75, 8 stykk. Og en masse ut av 10-åringer, Oscar. Elve stykk norske og 2 svenske. Og så en Oscar 1, 10-åring. Jeg var utrolig liten til å så da er en 50-åring Håkon. Tja. To tyske. En seksling og en søsling. Nei, 1697 og 1682. Ellers så har jeg levert rimelig mye mynter som har vært før 1650. Jeg har ikke skrevet ned, men det må nå være over 10, kanskje 15 stykker.
opplyste andre funn utenom mynter som har vært innleveringspliktig. Jepp, det var sesongen 2012.